Jeg synes det var mye som var veldig bra. Spesielt første gang er helt strålende. Det er synd vi ikke skåret 3-0, og så andre gang har vi bra kontroll uten å imponere all verden. Men jeg synes alt i alt så er det veldig solid, veldig godt gjennomført, og ingen skader og blir fornøyd, så det må da være bra. Ok gutter, det er første gang jeg er veldig fornøyd med. Jeg er profesjonell. Grunnen er 5-0. Det er litt mer rett, men det er samme faen. Deilig. Bra spilt av gutta. Veldig proft. Vi føler vi har full kontroll over hele kampen, både første og andre omgang. Spesielt i første, der vi spiller veldig bra fotball og får til en del innlegg og en del avslutninger. Vi er ikke effektive nok, men vi leder 2-0 og går med god følelse inn til pause. Prøver å gjenskape det i andre omgang også, men det blir litt vanskeligere. Kanskje litt slitne bein, men også har de litt mer å spille for. Men alt i alt er veldig bra gjennomført, og ja, nå er vi videre, så det er bare å vente på trekningen. Men ikke minst ta vinne på søndag også, så blir det veldig bra. Alle gutta! Alle gutta! Alle gutta!